Ja, velkommen til sang- og musikkmøte. Vi må jo starte litt livlig og lett, vet du, på et sang- og musikkmøte. Jeg vet at vi har mye spennende og godt i vente. Jeg har en fulltegnet liste her med folk som ønsker å være med og bidra og synge, så det blir veldig spennende å høre. Og så har vi en herlig kar som skal preke Guds ord på sangmøte, så det blir et litt annerledes sangmøte enn det vi er vant til. Men jeg tror at det fungerer veldig, veldig, veldig bra, for jeg kjenner han som skal preke. Han heter Dag Arne Saltnes. Gi han en ordentlig applaus. Vi skal begynne å synge en sang, og den står på 411 i Sildrein. Det er ikke så veldig ofte vi synger den, men når jeg var yngre, så var jeg med på leir, ungdomsleir, barneleir, og da var leirpresten Egil Svartdal. Han begynte alle samlingene med den sangen her. Villig kommer ditt folk når du samler din hær, slik som duggen kommer av morgenrøden skjær. Kledd i hellig skrud for å prise Gud. Villig kommer ditt folk når du samler din hær. Så den festa seg i sjel og sinn, og den sitter i ryggmargen. Vær med og syng det du også, hvis du mener det. Og hvis ikke, så er du med og synger allikevel. Ok? Villig kommer ditt folk. Vi som duggen på her natt.
Det er herlig, vi kan godt gi en klapp for Jesus. Skal vi gjøre det? For Jesus her. Vi må synge en sang til som fellesang. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. 377 i Silderegn. Vi har alle låtene i Silderegn, vet du. Det er jo salmer, sanger, åndelige viser. Vi har det meste der. Jeg hørte at det finnes sanger utenfor Silderegn nå, men når du finner alt i Silderegn, altså, hvorfor skal du gå så mange andre steder da? 377. Gud gav sin sønn. Jeg fikk en sms i ettermiddag hvor det sto at jeg kan dessverre ikke synge på møtet i dag, for all stemme er borte. Han var så lei seg, for han har gledet seg et helt år til å være med og synge på sangmøtet her i dag. Så det er noe av den tøffeste tekstmeldingen noen har sendt til meg noen gang, tror jeg. Stemmer ikke det, Roy? Og så kommer rett før møtet, tror du ikke, jeg var hos legen, og så var stemmen helt fin allikevel. Så han lurer på om det var noen mulighet til å melde seg på lista igjen. Så det måtte jo si ja til det. Roy, vær så god. Ja, gi den en applaus. Det er bibelsk, det vet du, oppmuntrer hverandre litt grann.
Det står i Bibelen det at vi skal hedre som å kappe hverandre. Nei. Det er visst ikke sånn det står. Vi skal kappe som å hedre hverandre. Så det er helt bibelsk å oppmuntre hverandre litt i grann. Stopp og Roy. Jeg skal gjøre her var den der, jeg skal helt dit, ja der skjer det altså nå har dere meg her fantastisk å være på Maranata landstevne halleluja altså har så mye å ta meg hit herifra dit jeg bor altså prise Gud og det var som broderen sa her altså, jeg trodde ikke stemmen skulle holde så tenkte jeg, har jeg tro til Gud? Ja, men nå står jeg her, og jeg hadde tenkt å sitte hjemme i rommet. Hva er alternativet? Nei, det er... og det hender at det går litt i moll hos meg. Jeg vet ikke hvordan det er med deg. Det er dager som går i moll. Skal forsøke å synge en sang i moll. Og da sier jeg med forbehold om at kanskje melodien... ja, jeg får prøve så godt jeg kan. Jesus... Kjæreste venn, du som vandrer omkring, søker din glede i jordiske ting. Gjerne jeg stanser deg vill på din vei. Mesteren er her, han kaller på deg. Han vil deg gi av sin salige fred. Gi deg en plan. Mesteren er her, han kaller på deg. Nei, gleden i verden, den er russel, den er kort. Mesteren er her, han kaller på deg. Å vite du må at i dag er det mer. Skynd deg, ja, hør, det kan bli det. Nei, gå ikke lenger på synderens vei. Vår mester er her, han kan gå. Halleluja! Nei, gå ikke lenger på synderens vei. Vår mesteren er her, han kaller på deg. Finner du fred der,
Ja, det er bare jeg som kan frelse deg. Det er bare jeg som kunne frelse deg. Det er bare jeg som kunne fri deg ut av mørkets makt. Og derfor har jeg lagt en lovsang i ditt hjerte. Ja, det er dyp som kaller på dyp. Det er en ånd som roper Abba Fader. Ja, det er jeg som gir deg ekte glede. Ja, det er jeg som kan gi deg fred som floden. Ja, det er jeg som har gitt deg evig liv. Ja, syng en ny sang for meg, Herren, som løftet deg opp av synden og satte dine føtter på en klippe, og som har lagt en ny munn, ny sang i ditt hjerte, og mange skal se det og sette sin lit til meg, sier Herren. Jesus. Jesus. Ja. Nei, du fant ikke liv i denne verden. Og du finner fortsatt ikke liv og fred. Men jeg som sa, før jeg gikk til min far, fred efterlat jeg dere. Min fred. Ikke den fred som verden gir, men den fred som jeg gir. Og den fred som jeg gir deg overflodet. Å, du er sikker, du er frelst, du er min. Jeg har kjøpt deg med mitt blod. Så frykt ikke for framtiden, for jeg har fredstanker, ikke tanker til ulykke. Løft din sjel, løft ditt blikk. Å, la meg få ditt hjerte, så jeg kan tenne den på nytt, sier Herren. Ja, det er den som jeg vil ta meg av. Det er den elendige. Den som har et sønderknust hjerte. Den som er nedbøyd i ånden. Ja, jeg kom for å løfte deg opp. Og jeg gjør det sønderknuste hjerte levende. Jeg kom for å lege ditt hjerte og rette deg opp. Du som er nedbøyd. Jeg, Jesus, jeg er den som du trenger. Ja, for dette livet og det kommende. I Jesu navn, amen. Amen. Det passer veldig fint inn på et sangmøte med tungetall og tydning. Og du som kanskje hører på radio nå og lurer på hva det var, så er det tungetallet og tydning. Det er noe vi tror på, vi kristne, og som vi praktiserer i Maranata. Og det synes vi er herlig. Da opplever vi at Gud snakker til oss. Så det er bare velsignet herlig. Da skal vi videre på programmet her, og da skal vi ned til det bløde Sørland. Og der har jeg funnet en sørlending som heter Bjørn Gorton Jensen. Stemmer det? Ja. Hørtes det ut som det var sørlandsk? Det var nesten i hvert fall. Det var ikke helt, men det var nesten. Jeg er ikke så god som han gjør den stranden da. Men jeg øver meg. En mørk januarkveld for 49,5 år siden, så møtte jeg Jesus. Da kom Jesus inn i mitt liv. Litt over et år siden, senere så ble jeg døpt og tillagt med pinsemenigheten i Kristiansand. Og da kom Åge Samuelsen inn i mitt liv. Det er ikke helt riktig, for jeg har aldri hatt noe forhold til personen Åge. Men sangene hans har vært en kilde til inspirasjon og glede i snart 50 år. Så jeg har funnet en som jeg ikke har hørt her forløpig på dette stevnet i hvert fall. Vi ser om det passer. Jeg var en synder, en trell i verden, i mange laster jeg bundet var. Men Jesus stanset den ville ferden og ga meg seier, frelse så underbar. Kan henne tror du at det er farlig å gi seg helt til den Herre kjær? Nei, halleluja, det er så salig å vandre veien med Jesus her. I lydighet mot det ord jeg hørte,
hjerte. Jeg gikk frimodig i dåpens krav. Mitt eget selv jeg mere vørte. Jeg kastet ut i Guds nådes hav. Kan henne tro du at det er farlig å gi seg helt til den Herre kjær? Nei, halleluja, det er så salig å vandre veien med Jesus her. Da jeg fra graven oppstod til livet, mottok jeg dommen i ånd og ild. En herlig kraft for det svake stivet, som gir meg seier, ja, mere til. Kan henne tro du at det er farlig å gi seg helt til den Herre kjær? Nei, halleluja, det er så salig å vandre veien med Jesus her. Jeg er ei lenger en trell i verden. Nå er jeg fri og har barnekår. Guds rike nåde er med på ferden, med sang og jubel det fremad går. Kan henne tro du at det er farlig å gi seg helt til den Herre kjær? Nei, halleluja, det er så salig å vandre veien med Jesus her. Gå veien opp mot de høye tinder, om den går ned i den dype dal. Fra denne verden jeg snart forsvinner, jeg går forløst inn i himmelens sal. Kan henne tro du at det er farlig å gi seg helt til den Herre kjær? Nei, halleluja, det er så salig å vandre veien med Jesus her. Amen. Ja, er det ikke herlig? Men ja, Jesus stanset den ville ferden, og nå er det jubel og lovsang her inne. Så herlig. Da skal vi få høre dikt, lesing av Christian. Han skriver dikt, så når han ble frelst, så begynte han å skrive dikt. Det synes jeg er så herlig at man kan bruke sine forskjellige gaver og talenter på ulike måter. Vær så god, Christian. En skikkelig applaus for Christian. Takk for anledningen til å fortsette å diktifisere Maranata. Nei. Jeg har jo skrevet, jeg skrev jo dikt før jeg ble frelst også. Jeg husker jo når jeg satt på videregående, så satt jeg på bakerste benk og skrev fyllekvad. Så havnet jeg i psykiatrien etter hvert, og der ble det, jeg har lyst til å ta liv av meg selv, og dette orker jeg ikke mer. Men når Gud legger sin salvelse på det han holder på med, da blir det noe mer enn dikt, vet du. Halleluja. Så jeg skal lese et lite dikt. Skal vi se. Jeg har ikke så peiling på politikk, på all verdens normer og kristen etikk. Men en ting har jeg i hvert fall sett, at Jesus elsker meg uansett. Min oppførsel er ikke alltid normal. På papiret så er jeg stemplet gal. Men uansett hva andre sier, så vet jeg at Jesus Kristus, han elsker meg. Jeg har ikke den flotteste jobben, henger ikke med den fineste snobben, er uelegant og snodig og sær, men Jesus elsker meg sånn som jeg er. Så sånn er ståa, og jeg trives med det, og selv om livet går opp og ned, så er min grunnvoll lagt i han. Av nåde så tilhører jeg himmelens land.
Og jeg har veldig tro på det å kunne være en original da. Og ikke prøve å få til å være noe man ikke ikke sant? Jeg har fått utdelt denne gaven, og jeg kunne selvfølgelig gått på masse skole for å lære meg piano, liksom, men det ikke der mitt hjerte ligger, da. Jeg en poet, da, og jeg stolt av det, ikke sant? Og akkurat som Åge, vet du, han la ikke skjul på den han var, men han ble jo mektig brukt av Gud, og jeg tror at mennesker utenfor, de ser på livet våre, og de merker hva som ekte og uekte. Og jeg tror at mennesker nå til dags enda mer kritisk enn hva de noensinne har vært, liksom. Og jeg tror også at når de får møte noe som ekte med hva de holder på med, så kjøper de også budskapet. Så jeg tror at jeg den jeg og leverer det jeg har fått, så kjøper folk det. Framfor at jeg skal gå masse, en hel av med bibelskoler og evangeliseringsskoler og liksom for å prøve å bli en stor, flott, ikke sant? Jeg Kristian. Jeg gir av det jeg har fått. En enkel poet. Halleluja. Gud velsigne dere. Det er en, ja, det er vidunderlig å høre den seden. Jeg vil bare si det. Kjempebra. Akkurat det jeg skulle si også. Kristian litt beskjeden, men han har gitt ut en fantastisk sede, sier Inge Lisa. Den veldig, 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 veldig bra. Jeg vet det, fordi jeg hørte når han leste inn alle diktene. Jeg var i studio med han, og fikk lov til å være med og spille piano litt i bakgrunnen. Anbefales på det varmeste. Den heter Fri. Masse herlig, fantastiske dikt om Jesus. Koster 100 kroner, Kristian. For å kjøpe han bak der. Og så det en annen kar som har gitt ut en CD. Han heter Dag Arne Saltnes. Han fant jeg på Studio 19 i Hamar, studio til Fred Dahlbakk. Han har gitt ut da 12 herlige sanger av Åge Samuelsen. Både veldig kjente, men en del ikke kjente, herlige, spennende sanger også, som han har funnet fram. Anbefales på det varmeste. Den går i bilen min hele tiden nå. En kjempeherlig, feine, frisk CD fra Dag Arne. Den får du også kjøpt her nede. Og så har Terje, jeg tar like godt ditt informasjon med en gang, Terje og Bjørg Elien, Rånås, de har også gitt ut en CD, den koster 100 kroner. Veldig bra. Den får du også kjøpt bak der. Mona Bollansås, hun skal synge etterpå. Hun har også gitt ut en CD som også får kjøpt der bak. Og så det en som heter Fred Jordstad, som har spilt inn 28 instrumentalsanger av Åge Samuelsen og de mest kjente salmene. Den får du også kjøpt tilbake her for 150 kroner. Ja, det var opplysningene. Da det kollekten. ja, vær med og bidra til stemnekassa. Det koster å holde stemne. Vi tok ikke noen inngangspenger, som du vil ha merke til, men det koster atskillig mer å komme ut. Nei da, det gjør ikke det. Det gratis å komme ut da. Så bare kos deg med musikken og glede deg. Er du gjest der også, så ikke føl på det at du skal gi noe som helst. Men hvis man med på stevnet, så oppfordrer jeg til å være med og bidra. Og mens vi gjør det, så skal vi høre en instrumental sang av Dag Arne. Så tror jeg vi får være med også. Thank you.
en liten kar som kom bort til meg på plassen her, vet du, med kuler under øynene og kikket på meg og sa, du Fred, jeg har lurt på, er det noen mulighet for å synge en sang på sangmøtet? Jeg klarer jo ikke å si nei, vet du. Det er problemet jeg har. Og så sa jeg, det er klart du skal få synge, vet du. Og da ble han så veldig glad. Og han er en av de virkelig unge i Maranatha, Røsla. Altså han er enda yngre enn deg og meg, Dag Arne. Altså det som er greia er at hvis du er under 50, da er du ungdom i Maranatha. Så vi snakker om Dag Arne og meg som ungdommen. Og han her som skal synge, han er enda yngre enn oss igjen. David Nord, kom igjen. Det er bare smågutten. Da skal vi få høre Terje og Torbjørg. Vær så god.
Gi dem også en skikkelig applaus. De har vært med under hele stevnet, på alle møtene, så det synes jeg veldig bra. Vi kommer jo fra en indremisjonsmenighet, tror det eller ei. Og tilhører Nordhordland indremisjon, men 5/6 av menigheten har bakgrunn fra pinsebevegelsen, frie venner, Maranata og annet. Så er det en 6-7 stykker da som er indremisjon. Vi kommer fra Solbyen Bergen, så vi... Nei, det er en sang som menigheten er veldig glad i. Første gang jeg sang den sangen, så plutselig så var det en 8-10 indremisjonister midtgangen som danset. Det er ikke vanlig på Vestlandet, i hvert fall ikke i indremisjonen. Og vær gjerne med på koret, selv om jeg ikke kan land, for det er et veldig enkelt kor. Jeg er så glad jeg er frelst. Glad jeg er frelst. Jeg tilhører Jesus Kristus. Så enkelt, det synger vi 2 ganger. Jeg er så glad, jeg er frelst. Å, glad jeg er frelst. Jeg tilhører Jesus Kristus. Jeg er så glad, jeg er frelst. Å, glad jeg er frelst. Jeg tilhører Jesus Kristus. Før var jeg bundet på hender og føtter. Livet mitt var en plagedag. Men så kom Jesus med sine løfter. Tro og bli frelst, og du frihet har. Jeg er så glad, jeg er frelst. Satan som bandt meg er selv bundet under blodet, han når ikke fram. Fra mitt hjerte en glede fremveller, Golgata er min seiersang. Jeg er så glad, jeg er frelst. Å, glad jeg er frelst. Jeg tilhører Jesus Kristus. Jeg er så glad, jeg er frelst. Å, glad jeg er frelst. Jeg tilhører Jesus Kristus. Livet er Kristus, døden en vinning. Himmelens port åpen for meg står. Intet skal hindre den frelste synder å bryte ut i jubel og han kronen får. Jeg er så glad, jeg er frelst. Yeah.
Kristus før en innvinning. Himmelens port åpen for meg stå. Intet skal hindre den frelste synder og bryte ut. Det herlig. Da har vi to unge, flotte jenter som skal synge videre her, og de heter Hege og Inge-Lisa. Inge-Lisa heter jeg. Inge-Lisa heter jeg også. Ble det barnetro? David. Og de kommer å bli med å synge. Ja, synge. Alle som har lyst til å bli med å synge, må bare synge. Jeg synes den sangen så fin. Har du kvar din barnetro ifrån hemmets lugna bo? Kan du bedja ensam för du alltid barn? Gud som haver barnens här, se till mig som liten är. Gamle mor så kände sig så nöjd och glad. Barnet ro, barnet ro till himmelen.
jeg må bare takke for et fantastisk stevne. Jeg har aldri vært på et så bra stevne før. Og de bønnemøtene, de har vært så sterke. Og det har vært så masse forbønn og helbredelse. Tusen takk, Jesus. Amen. Har dere det bra her på stevnet? La dem høre på radioen hvordan dere har det på stevnet. Har dere det bra på stevnet? Ja! Ja, det høres ut som dere har det bra. Har vi det bra? Ja! Ja, vi har det veldig bra her oppe også, hvis noen lurer på det. Unni Bakken, vær så god. Du har også litt hjelp fra Sørlandet. En ordentlig applaus til Unni! Ja, jeg må si det at jeg er glad, jeg er frelst. Kunne synge med på den sangen der. Og den sangen jeg tenkte jeg ville synge her når jeg ble spurt om det, så kjente jeg det at jeg ville synge sånn, det er så godt å vandre med Jesus. I motgang og sorg er han der. Og er det ikke sånn det? Livet svinger for oss alle sammen, men vi har det så godt for vi har Jesus med oss. Og han ser til oss akkurat i vår situasjon. Og så var jeg glad Frank var på plassen her i dag, og han var villig til å være med og hjelpe litt. Så vi har ikke øvd, men det gjør ingenting. Trygg kan du gå.
skulle nesten tro vi hadde øvd, men det nei, vi prøver å øve minst mulig og stå på mest mulig under møtene, så det, ja. Kristin Bolse, hun her? Der du. Gi henne en skikkelig applaus. Jeg husker mye av det som var med å få meg inn i tjenesten og være med å spille Guds rike. Det var at jeg var med å spille på teltmøtene på Lillestrøm, som Ivar Helge Bolse, pappaen til Kristin, hadde. Der fikk jeg lov å være med å spille, og det var mye av starten på den tjenesten som jeg har hatt i mange, mange, mange år. Så jeg veldig takknemlig og glad i faren din og deg. Det nummer 52 i Sildren skal synge. Hvis noen vil være med og synge i F-dur. Jesus frelseren, da kan Mona og Arvid komme fram. Det to herlige personer fra Trøndelag. De skal synge for oss en Åge Samuelsen-sang, og så skal de synge en blues.
Og vi er så frie vi i Maranata, vet du, at vi kan synge en, og spille en blues med herlig kristentekst. Ja. Og så glemte jeg å si det at jeg spiller jo også i et bluesband. Jeg jo glad i veldig mange forskjellige typer musikk. Så jeg synes det var veldig gøy når dere sa at dere skulle spille en blues. Da jeg litt på hjemmebane. Ja, jeg lurer på, oi, går det ikke bra kanskje? Jeg har lurt på denne gangen når jeg sitter og hører på sang og musikk, hvor mange sanger finnes det om Jesus egentlig? Det tror jeg kjempemange. Og enda blir det flere, for det lages sanger stadig vekk. Jeg skal synge en sang som jeg sang her i fjor faktisk også. Så jeg er ved igjen. Det jo fint vær i Seljord på denne tida her, så det passer veldig godt å ta familiebesøk og Maranata-stevne. Det er bra. Denne sangen her, den heter «Når Jesus blir din beste venn». Og når Jesus blir din beste venn, så forandres ganske mye. Det gjorde det for meg. Og jeg har et vers som handler om meg. Det var jo noen som fortalte meg om Jesus. Og det andre verset i sangen, det handler om en Sakkeus. Jeg har bare lyst til å fortelle bitte lite historie. Jeg sang denne sangen i fengselet en gang på Tunga i Trondheim. Og så fortalte jeg litt om en Sakkeus, hvilken type han var. Og da var det en som rekte opp hånda og så sier det, han kjenner jeg. Sånn. Ja. Men når det kom til det også, å få et evig liv, så var det ikke noe forskjell på meg og Sakkeus, selv om jeg ikke var noe tyv. Men vi må ta Jesus begge to. Ja. Oh,
dere dyktige, synes jeg. Tar det på sparket. Det er bra. Jeg har fått lov til å synge en sang til. Nå er jeg litt hås av, men det skal. En sang som jeg er veldig glad i. Og dere kan sikkert være med å synge. O Jesus, du som fyller alt i alle. Jesus, du som fyller alt i alle, som rik på miskunnhet og nåde er. Jeg lik Maria for din fot vil falle, for intet hvilested er skjønt som her. Min frelser kjær, ditt skjønne navn jeg nevner. Ifra mitt hjertes dyp jeg priser deg. Og alle tvilens mørke skyer
er mange måter å synge Åge Samuelsen sin sang på. Det var en spennende variant. Da er det neste mann. Han er grov i målet, men han er en fantastisk, herlig, blid, koselig kar. Han skal synge nå. Han heter, skal vi se, Erik Odd Eriksen. Vær så god. Vi må ha en Leonard Cohen her også, vet du. Jeg må si det at når vi kom på mandag, så setter Harald lista for stevne om kvelden. Så kom det på inn på Selåsvatten, og så ble det Sørlandsbanen, og så kom det Himmelekspressen, og så kom Tore Tornado Kristiansen, og så nå er vi altså snart ferdig med stevne, dessverre. Men sånn er det altså. Men et godt råd som vi gjør hjemme hos oss. Til neste stevne, kan du øve deg gjennom hele den sangboka der et par ganger, så kommer du desto bedre forberedt neste gang. Ta den. Så har vi lært å takke og prise deg, himmelens Gud, fordi du fra verden er frigjort ut. Jeg takker og priser min himmelens Gud, fordi du fra verden har frihet meg ut. Du tok meg ved hånden og førte meg fram. Jeg vandrer i dag til mitt himmelske hjem. Jeg takker deg, Herre, for alt du meg gav, for du var jo alltid min kjepp og min stav. Ah, takk for vel, Tore, ah, takk for hvert smil, ah, takk at tross alt fikk jeg høre deg til. Kan du få lagt meg ned? Jeg takker deg for hva langs veien jeg fant. Det var ei blått ros og nei, det var sant. Om tårnene stakk meg og foten ble så. Jeg takker deg for at mot himmelen det går. Jeg snublet nok ofte, jeg falt mange en gang, og ofte var veien så strøynet og trang. Men ved at jeg snublet, jeg lærte å gå, og ved at jeg falt, fikk du lært meg å gå. Bevar meg da resten av veien, o Gud, og la meg bli med når du henter en brud. For evig i dag skal få lov synge deg, fordi at du frelste en synder som meg. Da har vi et innslag igjen, og det er, nei, vi har jo flere. Vi har et innslag igjen før vi slipper løshandag Arne her, og det er Oline og broren hennes, Karl Arthur, som skal synge og spille to sanger for oss. Vær så god.
Vi skal synge to sanger. Det er to sanger som vi har skrevet selv. Det er kanskje litt annen stil enn det du ikke har sunget her i kveld, men det er fint med noen variasjoner. Dette her er den første sangen, en sang som han heter «Alt makter jeg i han som gjør meg sterk». Så den er basert rundt det bibelverset som står i Filipperne 4:13. Så ja, jeg håper jeg hører etterpå tekster og får noe ut av det. Ser du på Jesus, som sannheten er han veien til himmelen, så du lyser eller mørkets makt, jeg kan fortelle. Jesus Kristus, han er rike ny for deg, men hva han egentlig sang til, som heter Seiersprisen. Den er basert på verset som står i Filipperne 3:13-14, der Paulus sier at han glemmer det som ligger bak og strekker seg ut etter det som ligger fremforbi. Han jager mot målet, mot seiersprisen som Gud har kalt dere til ved Jesus Kristus. Og det er det denne sangen handler om, å flytte blikket ifra det som er rett før deg til å se på Jesus og det, den seiersprisen som ligger klar i himmelen, slik at livet blir lettere å leve. Et fjell av sorg har oppstått i ditt stormfulle liv. Det reiser seg så brått, du er svak.
til seierspris og paradis. Ja, da slipper vi til broder Åge. Nei, broder Dag Arne. Vær så god. Lille Åge. Ja, fornøyelig med mangfold. Det flott. Det har jo vært mye av det her I ettermiddag. Vi har vært innom blues, og vi har vært innom... Nå var det bluegrass. Veldig flott. Og mangfold flott, vet du. Jeg liker mangfold I mitt kristenliv, og det tror jeg Jesus vil at vi skal ha alle sammen. For Jesus, han var veldig på mangfold. Han kunne finne på det utroligste. Han var veldig uforutsigbar, Jesus. Og vi kristne, vi har veldig ofte lett for å havne I en bås, ikke sant? Maranata-folket har sin stil på sitt stevne, og så har alle stevner hvert sin stil. Og det jo ikke noe gærent I det. Men jeg tror det veldig greit av og til å bryte litt bånd og slippe seg litt fri og ikke være så veldig låst I sånn vi vant til å ha det. Men når Jesus blant oss, da kan det meste gå an. Vet du. Jesus han skaper glede. Han var en stor gledespreder, vet du. Takk og lov og pris. Flott å sitte og høre på alle flotte sangere som vært her og alle som har bidratt. Vi alle sammen såmenn, vet dere det? Eller såkvinner, da, må jo si det nå I disse her tiende her, eller så kan du få på pokeren, vet du. Men ikke sant? Vi såkvinner og såmenn. Vi sår på forskjellig vis. Vi har vårt såkorn, og vi ønsker å dele det ut. Og vi ønsker selvfølgelig at det skal bære frukt. Om det med bluegrass, om det med blues, eller om det med maranata-musikk, om det Himmelekspressen. Til og med Håkon Martinsen I kveld, han skal få lov å være med og så. Amen! Og jeg får si det sånn da, vet du, nå skal han preke I kveld. Det jo et ordtak som sier å hoppe etter Virkola, men nå får jeg si, nå hopper jeg før Virkola. Så det bra, vet du. Vi kan få lov å komme sammen her, kjenne friheten I Jesus, og være oss selv, og ha senka skuldrer. Det så viktig. For det om vi alle sammen har med kanskje litt av vår livslast,
Og det hadde jo vært veldig spennende å høre alle som sitter her, hva har vi i vår livslast? Jeg tror nok kanskje enkelte her har ganske mange tunge kofferter og ryggsekker kanskje. Masse av livets utfordringer har gitt dem mye tungt å bære på. Andre har kanskje kommet seg lettvint igjennom ting, ikke sant? Har liksom surfa litt på litt flaks og medgang og hatt rett selskap og tatt kanskje de rette valga i livet. Men langt ifra alle. Men vit det, her i kveld på dette stevnet, så er vi likeverd alle sammen. Det er ikke noen sånn A- og B-kristne. Dem som liksom har liksom kommet litt lenger og har de flotte orda og har den flotte bekjennelsen og liksom alt stemmer utapå. Vi er alle sammen like mye verdt. Takk og lov og pris. Og kanskje spesielt du som har en litt tung koffert her, kanskje under stevnet her, det har vært ting i livet ditt som har byttet imot. Vit det at Jesus, han har sagt det, at vi skal kaste all vår bekymring på han. I skyggen av det korset vil jeg stå, for der er balsam for min sjel å få. Mange tusener står der, men det er enda mer plass. Ikke sant? Det er ikke måte på hva vi kan ha i kofferten, hva vi kan få lov å legge fram for Jesus. Og jeg lærte en ting, vet du, her, for jeg var oppe en plass og hadde en konsert der nå, og vi er veldig lett for å generalisere, ikke sant? Og liksom alle dem som er i den grupperingen der er sånn og er sånn. Og der ble jeg intervjuet, og da fortalte jeg litt om livet mitt da med motorsykkel og Holy Riders, og jeg trivs veldig blant ikke-kristne, sa jeg, og det passer, liksom, det er liksom noe som jeg kjenner Gud har lagt i mitt hjerte. Og så var det en som spurte meg, som intervjuet meg, sa det at, ja, jeg hører at du også er en del i kriminelle MC-miljøer. Selvfølgelig er jeg det, sa jeg. Der er det så mange flotte, fine mennesker som Gud er glad i. Og nok om det, konserten gikk sin gang, og det var trivelig. Etter konserten kommer en dame gråtende fram til meg, og så sier jeg det. Vet du hva, sa? I dag fikk jeg lov. Jeg fikk lov til å trygle på mine knær og få med min sønn på den konserten. Han er egentlig en motstander av kristendom og har havnet i et sånt kriminelt MC-miljø. Og så kommer du og sier her at det er bra mennesker i det miljøet der også. Det gikk rett i hjertet på han. Så han satt og gråt under konserten. Han hadde aldri opplevd at noen kristne sa at det var bra folk i et kriminelt miljø. Og det lærer meg, det er så viktig at vi kristne ikke generaliserer. Vi ser på enkeltmennesker. Jesus elsket synderen, men han hatet synden, ikke sant? Så vi må, det er en stor forskjell der. Det er så mange mennesker rundt oss som trenger å få det som jeg og du har fått tak i på dette Maranata-landstevnet. Vi kan få lov å prise Gud, vi kan få lov å glede oss og fryde oss. Men det er dessverre ikke alle som får til det på grunn av valg som livets landevei har gitt dem. Og da kan de få lov å komme her og kjenne. De er elsket sånn som de er. Det er ikke noe krav for det, vet du. Gud setter ikke krav at du må liksom begynne å si sånn og oppføre deg sånn og skjelve der og rekke opp handa der og riste litt der. Vi er lett for å tro det at det er det som er liksom bildet på liksom når du er god kristen. Men når Jesus flytter inn, da skjer det noe med oss. Da får vi en indre fred som også holder når møtet er slutt. Mandag, tirsdag, onsdag og torsdag og fredag. Helt vanlige hverdager. Og jeg er veldig glad i hverdager. Hverdager er noe jeg elsker, for da treffer jeg helt vanlige folk. Da treffer jeg folk på butikken, på postkontoret. Da kommer det kompiser hjem til meg og får kaffe. Jeg har masse kompiser. Masse kompiser som ikke er kristne. De kommer hjem til meg. Vi går ut i garasjen, ser på de gamle bilene mine, mekker litt sykkel, prater litt motorsykkel, og så kan jeg få lov å fortelle dem hva Jesus har gjort for meg, og hva han kan gjøre for deg. Så sent som i dag fikk jeg en telefon ifra en god venn på Karmøy. Han har egentlig bekjent seg som ateist. Jeg ga han en CD her før ferien. Hør på den, sa jeg, si om det er noe du kan høre på. Og så ringte han her i dag og sa det. Å, den CD-en, den gjorde så godt. Jeg sitter jo og hørt på Åge Samuelsen sine flotte sanger. Det er noe som gleder meg. Jeg er ikke så opptatt av mengdene, massene, at det er liksom så mange mennesker. For meg så er det enkeltmennesker, det er kamerater, det er å få lov å skape tillit til folk og være et vanlig hverdagsmenneske.
Det greit med halleluja, prise Gud, vi på fest her på Seljord. Det gjør godt, og det trenger vi, å løfte hverandre opp. Men livet mye mer enn halleluja møter og priser Gud. Vi skal på jobben, vi skal treffe naboen når vi kløpper grasset. Vi kan få lov, ikke sant? Og da det viktig å ta med seg noe av det som planta inn i mitt og ditt hjerte når vi samlet sånn på et sånt stemne. Du enig i det? Da vi såmenn alle sammen. En såmann gikk ut for å så. Det kan vi alle sammen få lov å være med på. Alle vi som her på Seljord i dag, vi kan få lov å være Guds såmenn. Amen. Ja, nå ble det en liten preken her. Jeg ble litt sånn ivrig, men det er noe som varmer hjertet mitt, vet du, når jeg liksom får lov å prate om det som jeg brenner for. Men jeg har lyst til å synge litt for dere. Jeg har ikke synget så mye her på stevnet, så jeg har lyst til å synge litt. Jeg håper jeg får lov til det. Ennå så mye fin sang det har vært der. Det har jo vært så mange dyktige og fine folk, og det så mange forskjellige, og det så flott å se mangfoldet som Gud kan få lov å bruke. Vi kan få lov å være oss selv, slappe av og ha senka skuldre. Det så viktig. Det noe som så blitt så viktig for meg. Det å ha hvilen i Jesus, og ha roen, og få lov å våkne opp hver morgen, slå seg på brøst og si, du ferdig velsignet i dag også. For i min Bibel står det, han har velsignet oss med all god gjerning. Så vi slipper å ligge og be i timevis om å bli velsignet, jeg pleier å si det, det synes jeg så flott. Vi velsignet, vi Guds folk. Ikke sant? Fred, amen. Jeg synes jo det litt moro da å grave litt i skattekista at Norge av den litt ukjente sorten, det jo en del sanger av Norge, ikke sant, som ganske godt brukt, og det skjønner jeg godt, for han har mye fint. Men han har veldig mye ukjent også. Så når jeg lagde denne siste CD-en min nå, så var jeg nok litt og gravde litt noen plasser, kanskje ikke så mange har vært før med. Ensom, med et sønderknust hjerte, full av sorg, full av smerte, kom jeg til ham. Hvem kan dette under vel glemme, da jeg hørte hans stemme, det var Guds lam. Jeg kan aldri beskrive med fattige ord hva han har gjort for meg her på jord. Han har lovet fordrive alt ondt fra min sjel, hva enn meg møter, alt gjør han vel. Nåde han har skänket mig livet, överflod har han givet, jag fatter det ej. Strömme av välsignelse flyter, varje dag jag det nyter här på min väg. For jeg kan aldri beskrive med fattige ord hva han har gjort for meg her på jord. Han har lovet fordrive alt ondt fra min sjel, hva enn meg møter, alt gjør han vel. For jeg kan aldri beskrive med fattige ord hva han har gjort for meg her på jord. Han lovet fordrive alt.
din sjel. Hva enn meg møter, alt gjør han vel. Nydelig sang, synes jeg. Mange takk. Det jo så mye flott sang og musikk, og for meg var det veldig moro da, når jeg holdt på med denne CD-en, og fikk jeg litt kontakt med familien Tage Samuelsen. Veldig interessant å få lov å høre noen historier jeg aldri har hørt rundt det, og leve rundt den fargerike mannen. Neste år det jo 100 år siden Åge Samuelsen ble født, og i den forbindelse så det en del ting som skal skje til neste år. Jeg har fått lov til, jeg skal få lov å være med å ha en svær konsert nede på Hotel Dalen som jeg skal være med på. En konsert i Ibsenhus i Skien, sammen med en del andre artister. Og jeg synes jo at gubben fortjener liten oppmerksomhet. Han har gjort og skjenket så mye bra. I år jo Prøysen, ikke sant? Så i år har det vært litt mye steinrøysa nede i Bækken, og du skal få en dag i morgen og alt det der. Og jeg har også fått lov å reise litt og synge litt Prøysen. Jeg synes Prøysen han har mye bra. Mye folkelig og enkelhet. Men neste år så en Åge det gjelder, vet du, og vi skal ære dem som ære spør, løfte hverandre opp, og det synes jeg viktig å ta vare på den arven Åge Samuelsen har gitt oss. Skal vi ta noe Elvis her? You may ask me how I know my Lord is real. You may doubt the things I said above the way I feel, but I know he's real today. He always be. I can feel his hand in mine, and that's enough for me. I will never walk alone. He holds my hand. He will guide each step I take, and if I fall, I know he understands. Till the days he tells me why he loves me so. I can feel his hand in mine, and that I need to know. I will never walk alone. He holds my hand. He will guide it step by step, and if I fall, I know he understands. Till the days he tells me why he loves me so. I can feel his hand in mine, that's all I need to know. Med det samme vi borte i Uniten, så kan vi jo stikke innom en kar til. Jeg har også hatt en sånn turné, noe som heter for den kulturelle spaserstokk. Det noe jeg har ved siden av min tjeneste som å synge og preke. Da jeg litt rundt på sånne aldershjem og har konserter der da, i kommunal regi, og da har jeg hatt en runde med Jim Reeves. Fantastisk spennende menneske. Han var jo en personlig kristen, kom ifra et baptisthjem, og hadde sin sterke tro på Jesus med seg hele sin, hva skal jeg si, korte karriere. Og han var herlig frelst og sang masse bra gospel når han hadde konserter. Og det flott, vet du, å få lov å løfte fram Jesus, og spesielt kanskje litt sånne utenfor bedehuslig miljø, så synes jeg det veldig flott å få lov å peke på Jesus. Det noe som viktig for meg. Jeg like kristen jeg når jeg på MC-treff, eller blant venner sånn utenfor møter som jeg på møte. Vi kan få lov å peke på det som har flyttet inn i hjertet vårt, nemlig troen på Jesus, han som har forandret våre liv. Det jo det vi ønsker å bringe videre. Og jeg har lyst til å være en såmann og være med og spre ut det som Jesus har gitt. C-dur. Many years ago in days, old childhood, I used
to play till evening shadows come. Then winding down an old familiar pied way, I heard my mother call at set of sun. Come home, it's supper time. The shadows linger fast. Come home, it's supper time. We're going home at last. One day, beside her bedside, I was kneeling. An angel wing were windowing the air. She heard the call for supper time in heaven. I know she's waiting for me there. Come home, it's supper time. The shadows linger fast. Come home, it's supper time. We're going home at last. In vision now, I see her standing yonder. And her familiar voice I hear once more. The banjo table's ready up in heaven. It's supper time upon the golden shore. Come home, it's supper time. The shadows linger fast. Come home, it's supper time. We're going home at last. Dere flinke til å gi tilbakemelding, det synes jeg det godt under hele stevnet. Veldig flinke til å løfte opp dem som står fremme her, og det veldig bra. Det betyr egentlig mer enn dere aner, det å få liksom tilbakemelding fra salen, at jo, dette vi med på, dette responderer vi på, vi enige i det du sier, vi liker det du synger. Det så flott. Jeg liker det å sette pris på hverandre og gi hverandre liksom tydelig bevis på at vi setter pris på hverandre. Ikke sant? Tenk, hele stevnet her jo avhengig av forskjellige folk som gjør en jobb. Tenk han som står der ute og ønsker velkommen på hvert møte. En sånn blitrivelig kar der. Første som møter deg når du kommer inn her, en flott hånd. Så det, ikke sant? Og noen ser vi ikke helt at de innpå der og vasker dasser. Det jo ikke verdens mest spennende jobb. Noen på kjøkken og vasker opp og gjør klart at vi kan komme til et godt måltid mat. Noen ordner til opp på folkehøyskolen. Noen har ordnet veldig å jobbe praktisk føre her. Vi alle sammen Guds åmenn. Det ikke noe forskjell på å jobbe for Herren. Vi skal bli velsignet for det. Amen. Jeg skal ta en sang til før jeg deler med dere et Guds ord. Klokka går, og det vel middag, nei, kvelds klokka 6, og dette har bare rent av gårde. Men det har ikke gjort meg noen ting. Altså, jeg har frydet meg å høre på alle flotte sangerne her. Det flott å få dem fram, vet du, og vise dem fram, og la dem få lov å dele det som Gud har lagt på hjertet. Ikke sant? Selv om hele verden tviler at Jesus til, tror jeg fullt og fast på ham. I
hans spor jeg alltid hviler. Han hjelper meg vidt. Aldri kommer jeg på skam, for det er seier i Jesu navn. Han er sjelens trygge havn. Bare han kan tilfredsstille meg og fylle alt mitt savn. Hva som enn meg møter her, når jeg ber han, er han der. Takk at han i går, i dag, for evig ljus den samme er. Når i ånden jeg beskuer hans fullbrakte verk, da jeg ser hans nåde stor. Kjærlighetens flammelue, hans kraft gjør meg sterk. Troens vishet i meg bor. For det er seier i Jesu navn. Han er sjelens trygge havn. Bare han kan tilfredsstille meg og fylle alt mitt savn. Hva som enn meg møter her, når jeg ber han, er han der. Takk at han i går, i dag, for evig ljus den samme er. For det er seier i Jesu navn, for han er sjelens trygge havn. Bare han kan tilfredsstille meg og fylle alt mitt savn. Hva som enn meg møter her, når jeg ber ham, er han der. Takk at han i går, i dag, for evig ljus den samme er. Amen. Jeg er veldig i tvil. Ja. Nå er klokka 6, og jeg ser jo en del begynner å le på seg. Det er, vi skal ha et kveldsmøte, og jeg har ikke noe ambisjon, ikke noe behov for å dra ut det her. Preken, det er det nok av, og jeg har et lite Guds ord til dere, men skal jeg ha det til gode til en annen gang, kanskje? Det er, eller hva sier dere? Dere ser ut som det begynner å løse seg opp her, og det er jo ikke noe vits i å bare ha det gående for å ha det gående. Så jeg tror jeg bare runder av, jeg, Fred. Enkelt og greit. Ja. Ja, da takker vi for dette møtet. Hvis du vil høre mer av de herlige Åge Samuelsen-sangene, så er det bare Åge-låter på skive hans. Den får du kjøpt bak der. Instrumental-CD-en min, også med Åge Samuelsen-sanger, finnes bak der. Og flere andre CD-er er bak der. Så ønsker vi velkommen til møtet klokken 19.30. Da er det Håkon Martinsen som preker. Takk for nå.